Velkommen. Velkommen til dette seminaret som I regi av FAFO Østforum og Senter for lønnsdannelse. Vi skal I dag presentere rapporten Virkninger av allmenngjøring. Den har blitt skrevet I regi av Senter for lønnsdannelse, som et samarbeid mellom samfunnsøkonomisk analyse og FAFO, og I tillegg så har Statistisk sentralbyrå bidratt I rapporten og prosjektet. Prosjektet har bestått av en tverrfaglig forskergruppe. Hel rekke folk har vært med og skrevet, og en god del av dem skal presentere her I dag. Så jeg skal ikke komme nærmere inn på det nå. Men jeg tenkte jeg helt innledningsvis, og det kanskje å undervurdere publikum, skulle si bittelitt hva tema, hva allmenngjøring av tariffavtaler, tilfelle noen skulle trenge en oppfriskning. Vi snakker altså om loven som ble vedtatt I 1993 og første gang tatt I bruk I 2004. Denne loven som har det helt spesielle formålet at den skal sikre at utenlandske arbeidstakere har lønns- og arbeidsvilkår som likeverdige med de vilkår norske arbeidstakere har. Og samt, og det altså viktig, den skal bidra til å hindre konkurransevridning til ulempe for det norske arbeidsmarkedet. Det tariffnemnda som behandler krav om allmenngjøring. De kravene har så langt kommet fra LO. Og den organisasjonen som fremsetter krav må fremlegge dokumentasjon som gir grunn til å tro at lovens vilkår for å treffe vedtak, nemlig at det forekommer type sosial dumping, at de oppfylt. Allmenngjøringsvedtakene de omfatter ikke hele tariffavtalene, Det bare de individuelle bestemmelsene som kan allmenngjøres, og I hovedsak snakker vi om lønnsbestemmelser. Når vi ser på allmenngjøring I Norge, det en kort historie. I hvert fall, altså hvis du 15, så har det vært allmenngjøring I Norge det meste av ditt liv, men for oss godt voksne så snakker vi om en ganske kort historie. Og her det en tidslinje. Og I løpet av den 11-årsperioden som denne linja dekker, så kan vi skille ut tre hovedfaser. Den første fasen gikk fra 2003-2004 til ca. 2007. Og her så vi en veldig forsiktig og skrittvis innføring av allmenngjøring innenfor noen begrenste områder, og kun et fåtall avtaler var berørt. Og det var særlig bygg oppmerksomheten var rettet mot. Så dette var en type prøveperiode for alle parter, også for tariffnemnda, som var uerfaren, kan man si, når man begynte med allmenngjøring I 2004. Og denne første fasen den kulminerte med vedtaket om omfattende landsomfattende allmenngjøring I bygg fra 2007 januar. Og da, selv om det var visse uenigheter om hva som skulle allmenngjøres, dokumentasjonskrav og så videre, så var det enighet om at det var behov for fortsatt allmenngjøring. Og dette med landsomfattende allmenngjøring I bygg, det var en milepæl ved at man kan si at prøvefasen var over. Bør det også sies at iblant dette her, og det kan dere lese om I rapporten, så hadde vi jo, altså, det norske arbeidsmarkedet var ikke reguleringsløst. Vi hadde overgangsordninger for østeuropæere og selvfølgelig normale tariffavtaler og så videre. Den neste fasen, 2008-2014, var preget av både konflikt og av stillstand, men også av at en allmenngjøring ble tatt I bruk I noen helt nye næringer. For det første så fikk vi allmenngjøring I verftsindustrien, til tross for stor motstand fra arbeidsgiversiden, og der har det også vært en rekke rettslige konflikter. Det andre hovedtrekket var at det ble allmenngjøring I landbruk og renhold, som var da to nye typer sektorer med svagt, ja, relativt svagt organiserte parter, lav dekning I utgangspunktet, og I begge disse bransjene så var arbeidsgiversiden positive, og sågar pådrivere I renhold. Og I renhold så ble det angjort en normallønnssats, det var også en liten milepæl. Og denne så langt siste fasen fra 2014 kjennetegnes av at det har kommet begjæringer på flere nye områder, og I år, bare I år, så det da vedtatt allmenngjøring I fire nye bransjer. Vi snakker om fiskeindustrien, elektroområdet, godstransport og turbil. Så status per I dag, det at andelen av privat sektor,
som omfattet av allmenngjøringsforskrifter, betydelig større enn for få år siden. Men det fortsatt bransjer med stor arbeidsinnvandring som ikke har allmenngjøring, og det vil antagelig komme allmenngjøring i flere bransjer fremover. Den kurven dere ser denne linja bak indikerer litt om beholdningen av østeuropeiske statsborgere i Norge i denne perioden. Og vi ser at antallet har økt fra ca. 6000 i 2004 til rundt 175000 i 2015. Rapporten som også utstilt her, den kan lastes ned på nettsiden til Senter for lønnsdannelse. Her ser dere forfatterne som står bak, og jeg vil gjerne benytte anledning til å takke Arbeidsdepartementet, Arbeids- og Sosialdepartementet, for muligheten til å gjennomføre en så spennende studie, og også referansegruppa for prosjektet har bestått av en rekke representanter for parter, organisasjoner og departementer. Jeg vil også takke Kristine Nergård som har bidratt til kvalitetssikring av rapporten. Det blir et travlt program. Det blir ikke tid til spørsmål etter hver innledning, dessverre. Men vi har satt av litt tid til slutt, hvor vi kan samle opp spørsmål. Det skulle ikke forundre meg om noen ikke skjønner absolutt alt som blir sagt. Så noter gjerne og vift med hånda helt til slutt i seminaret. Da kjører vi i gang, og da har jeg gleden av å introdusere Roger Bjørnstad fra Samfunnsøkonomisk analyse, som har vært prosjektleder. Vær så god, Roger. Ja, takk for det. Det har vært litt en gjeng å holde styr på. En heftig rapport, 160 sider, men det har vært veldig givende, og Arbeids- og Sosialdepartementet har vært flinke til å sette dette på dagsorden nå. Som vi begynner å få en del data, slik at vi kan faktisk evaluere hvordan allmenngjøringen har påvirket påvirket det som var oppdraget, nemlig betydningen for arbeidsmarkedets virkemåte og lønnsdannelsen. Det har også vært en del av oppdraget å prøve å undersøke hvordan allmenngjøringen har påvirket prisdannelsen i produktmarkedene. Bakgrunnen jo det bildet vi ser her, og som Line var så vidt inne på, nemlig at innvandringen til Norge har økt formidabelt de siste 10 årene. Vi ser det noen konjunkturelle bevegelser, men den store økningen i nettoinnvandringen fra 2004 til 2009-10, den har jo bidratt med et sjokk inn i det norske arbeidsmarkedet. Og som vi ser her, så gjenfinner vi grafen til Line her, nemlig at det økningen fra rundt 6000 til 158000 i 2014 innvandrere fra EU øst, altså østeuropeiske land i EU, som selvfølgelig har bidratt med sin arbeidskraft inn i enkelte bransjer, og på en måte vært en utfordring for den relativt fleksible norske arbeidsmarkedet, og klare å absorbere. Hvis vi ser på sysselsettingen, så ser vi at det norske arbeidsmarkedet har klart å ta inn innvandringen. Økningen fra 2007, så den statistikken går ikke lenger tilbake, den som fordeler da, sysselsettingen på innvandrere og andre bosatte, dette bare bosatte innvandrere, viser at sysselsettingsveksten, som vi hører vi skryter av, den har kommet bare blant innvandrere i denne perioden. Her det jo konjunktursvingninger, men i 2014 så var sysselsettingsnivået på, blant nordmenn, kan man si, på samme nivå som i 2007, til tross for den ekstremt sterke sysselsettingsveksten totalt sett. Hvis vi ser litt hvordan dette har påvirket balansen i arbeidsmarkedet totalt, gitt ved denne figuren her, hvor vi både ser på arbeidsledighetsraten og yrkesdeltagelsen, så ser vi at ja, arbeidsledigheten har økt noe. Det skyldes selvfølgelig finanskrisen i 2008 og fram til slutten av 2009, begynnelsen av 2010, og igjen nå på slutten selvfølgelig oljenedturen som vi opplever i disse dager. Men hvis vi ser på yrkesandelen i befolkningen, den lyseblå kurven,
så ser vi at den, kan du si, skjulte arbeidsledigheten er nok høyere enn det som framkommer av arbeidsledighetstallene alene. For yrkesdeltakelsen har falt, kan man si, litt jevnt og trutt gjennom hele perioden. Vi har prøvd å korrigere for konjunkturene, og også korrigere for at det er litt aldring i den norske befolkningen, og eldre har jo lavere yrkesdeltakelse enn yngre. Så totalt sett så ser sysselsettingsraten ut, korrigert for disse tingene her, ut av falt med ca. 1 prosentpoeng. Så det norske arbeidsmarkedet, ja, har vært i stand til å absorbere denne arbeidskraften, men kanskje litt på bekostning av nordmenn ellers, men ikke mye. Hvis vi ser på de ulike næringene og fordeler av sysselsettingsveksten i denne figuren fra 2008 til 2014 på de bosatte innvandrere og nordmenn for øvrig, så ser vi et veldig entydig bilde at mye av de private næringene, så ser vi at det er sysselsettingsvekst i de grønne søylene, og det er blant innvandrere. Og det er sysselsettingsnedgang, til dels stor sysselsettingsnedgang blant nordmenn i mange av de private næringene. Vi ser spesielt rengjøringsvirksomhet med 33% vekst av sysselsettingen, 33% vekst i sysselsettingen blant innvandrere, altså målt i forhold til sysselsettingsnivået i 2008, og 11% nedgang blant nordmenn. Vi ser jordbruk her, vi ser industrien, samme bilde. I bygg og anlegg så er det faktisk en bitteliten sysselsettingsvekst blant nordmenn, men ellers så er bildet en utvikling i den private delen av næringslivet, en todelt utvikling med sysselsettingsvekst blant innvandrere og til dels markant sysselsettingsnedgang blant nordmenn. Og arbeidsmarkedet blant nordmenn, det er å gjenfinne i mye av de offentlige næringene, hvor det har vært en klar sysselsettingsvekst også blant nordmenn. Hvis vi ser på innvandrerne og hvilke næringer de arbeider i, så er det faktisk flest som arbeider innen helse- og sosialtjenester. Ellers så gjenfinner vi mye av de private næringene. Bygg- og anleggsvirksomhet, hvor det står for 14% av sysselsettingen. Industri, varehandel, overnatting og serveringsvirksomhet. Og så ser vi også utleie av arbeidskraft, hvor 8% av innvandrerne i Norge, og da tar vi med både de bosatte og de som er på korttidsopphold i denne figuren her, 8% jobber innenfor utleie arbeidskraft. Vi kan spørre oss hvor dominerende er de egentlig i de ulike næringene. Ja, de utgjør 17% av sysselsettingen i Norge totalt sett. Vi ser her at i bygg- og anleggsvirksomhet så utgjør de 24% av sysselsettingen. Men kommer vi til overnatting og serveringsvirksomhet, og også da selvfølgelig utleie arbeidskraft, så ser vi at det er nærmere og også over 50% av sysselsettingen. Geografisk så er det konsentrert, den er jo spredt på alle fylker, kan du si, men den er konsentrert på Oslo og Akershus og industrifylkene på Vestlandet, som står for de høyeste andelene av innvandrersysselsetting. Og dette her har jo på en mange måter vært da bakgrunnen for allmenngjøring, altså at innvandringen har økt kraftig, skapt et tilbudssidesjokk inn i det norske arbeidsmarkedet, og til dels også konsentrert seg om enkelte næringer, enkelte arbeidsmarkeder. Og det har jo da reist spørsmålet om hva slags virkemidler har vi for å hindre at det skaper en, kan du si, uønsket konkurranse på arbeidsmarkedet. Og det er jo i Norge allmenngjøring av tariffavtaler, og de fire første allmenngjøringsvedtakene, altså landsomfattende allmenngjøringsvedtakene, er det vi har evaluert i denne analysen her. Det er jordbruks- og gartneriforekomsten som ble allmenngjort i 2010, verkstedsoverenskomsten i 2008, og så var det byggfagsoverenskomsten for hele landet fra 2007, som Line snakket om, og renholdsoverenskomsten fra 1. september 2011. Og spørsmålet vi har stilt oss er altså, hva har betydningen av innvandringen vært for arbeidsmarkedets virkemåte, prisdannelsen og lønnsdannelsen, og spesielt hva har allmenngjøring av disse tariffavtalene bidratt med. I analysen så bruker vi en rekke metoder for å besvare disse spørsmålene. Vi har en deskriptiv analyse av lønnsstatistikken,
for å se hvordan utviklingen i lønningene og lønnsforskjellene har vært. Vi har en analyse, kan du si en mikroøkonometrisk analyse, en analyse på individ- og foretaksnivå for å bedømme hvordan allmenngjøring av tariffavtaler har påvirket lønnsstrukturen og etterspørselen etter arbeidskraft i de berørte næringene. Og vi har en næringsanalyse som ser på utviklingen i lønnsdannelsen, prisdannelsen og etterspørselen etter arbeidskraft, som vi også da beregner effekten på produktivitet av innvandringen og av allmenngjøringen. Hovedkonklusjonene det at vi finner sterke og signifikante effekter av innvandringen for lønnsdannelsen og delvis prisdannelsen og også på produktiviteten i særlig bygg- og anleggssektoren eller i bygg- og anleggssektoren og i vakt og renhold eller vakt- og eiendomstjenester som næringen heter. Som da inkluderer renholdsbransjen. Nå er jeg da inne på næringsanalysene, som egentlig de eneste analysene hvor vi har analysert betydningen av innvandringen. De øvrige analysene, eller i hvert fall mikroanalysene, de analyserer bare betydningen av allmenngjøringen, og har ikke sett på hva innvandringen som sådan har gjort. Men altså sterke signifikante effekter, men i jordbrukssektoren og i verftsindustrien har vi ikke funnet tilsvarende effekter av innvandringen. Det skyldes delvis at jordbrukssektoren veldig spesiell, også når det kommer til datasiden, og at gartneriavtalen, som den avtalen som har blitt allmenngjort, utgjør en relativt liten del av jordbrukssektoren. Og når det kommer til verftsindustrien, så kan man spørre seg hvorfor ikke har funnet noen effekter av innvandringen på lønn, pris og produktivitet i verftsindustrien. Og det kan nok skyldes at verftsindustrien en del av frontfaget. Altså det en industrinæring, og tidligere analyser har jo funnet klare effekter av innvandringen på industrien som helhet, og vi, kan du si, betinger på industrilønnsutviklingen, slik at vi ikke har funnet noen selvstendige effekter i verftsnæringen, men det betyr ikke at det ikke har vært effekter av innvandringen i industrien som sådan. Men våre analyser peker altså på klare effekter innenfor bygg og anlegg og vakt- og eiendomstjenester, som da renhold, blant annet. Og hva det vi finner? Jo, vi finner en klar direkte effekt av sysselsettingen på lønnsutviklingen, lønnsveksten. Altså lavere lønn som følge av innvandringen i seg selv. Og det klart, en lavere lønnsutvikling i da bygg og anlegg og vakt- og eiendomstjenester, det har blitt veltet over til kundene som følge av lavere kostnadsnivå for bedriftene, og da ført til et lavere prisnivå for bygg- og anleggstjenester og for vakt- og eiendomstjenester. Men ikke nok med det, vi finner i tillegg en direkte effekt fra innvandringen, og ikke bare en sånn overveltningseffekt på prisdannelsen. Så det kan tyde på at innvandringen faktisk har bidratt til å øke konkurransen i bygg- og anleggsmarkedet, og også innenfor kanskje renhold og vakttjenester. At innvandrerne i seg selv har ført til en skarpere konkurranse bedriftene imellom, og de har måttet sette seg nødt til å redusere sine fortjenestemarginer, altså i tillegg til det som kommer gjennom lavere lønnsvekst. Og dette har jo da også blitt veltet over på produktiviteten, fordi når lønningene går ned for arbeidstakere, arbeidskraften, så har bedriftene tendens til å vri seg vekk fra kapitalinvesteringer og heller bruke arbeidsintensive metoder og prosesser. Men ikke nok med det her heller. Her har vi faktisk funnet veldig sterke og klare signifikante effekter av innvandringen i seg selv på produktiviteten. Og det innebærer altså at produktiviteten har gått ned i disse næringene, ikke bare fordi bedriften har vridt seg mot arbeidskraft, men også fordi at denne arbeidskraften ser ut til å være mindre produktiv i seg selv, sammenlignet med gjennomsnittet av arbeidstakerne. Og hva effektene? Jo, dette her viser de direkte effektene av innvandringen på lønnsnivået
i bygg- og anleggssektoren. Og dette på en måte litt langsiktige effekter. Men de mesteparten allerede tatt ut i og med at vi har nå 10 år med sterk vekst i innvandringen. Lønningene innenfor bygg og anlegg altså funnet å redusere, blir redusert med hele 19% som følge av disse 10 årene med innvandring. Det tre stjerner på det, der det står lønn. Det indikerer at det signifikant på 1%-nivå, de som inne i teknikken her. Og så ser vi at det en effekt på 9%, en direkte effekt på 9% på prisnivået på bygg- og anleggstjenester. Dette kommer da som følge, i tillegg til den overveltning som skjer fra lønn til pris. Dette en direkte effekt som følge av økt konkurranse. Men her ser vi at det ingen stjerner, så dette resultatet ikke signifikant i hele tatt. Men det altså konsistent med at innvandringen kan ha økt konkurransen innenfor bygg- og anleggstjenester noe. Men så ser vi effekten på produktivitet, altså den selvstendige effekten veldig sterk og veldig signifikant. En estimert nedgang i produktiviteten på 25% innenfor bygg- og anleggstjenester, og det kan jo forklare den lave produktivitetsveksten vi har sett i disse bransjene gjennom den perioden. Og jo også en litt uheldig effekt, ikke minst fordi vi for eksempel har problemer med å bygge nok boliger i dette landet, og når vi laver produktivitet så kan vi bygge færre boliger, og boligprisene stiger. Så hva med allmenngjøringen? Jo, innenfor bygg- og anleggsbransjen så ser det ut at allmenngjøringen har bidratt til å dempe dette utslaget av innvandringen ganske mye, men ikke helt. Innenfor på lønnsnivå for eksempel så ser vi at allmenngjøringen har ikke senket lønningen med 19%, men nå med 12%. Så 7 prosentpoeng av den lønnsnedgangen som innvandringen har ført til har nå blitt på en måte snudd. Ingen effekt inn på prisdannelsen, men vi ser også at produktiviteten har bedret seg når også da lønnsnivået har økt. Hvis vi går til vakt- og eiendomstjenester, som den andre bransjen vi finner effekter på, så ser vi at innvandringen har redusert lønnsnivået med, kan man si, et langsiktig nivå på 8%, og det jo da altså i seg selv, det klart det jo lønnsvekst gjennom hele den perioden, både i bygg- og anleggsbransjen og i denne næringen her, men innvandringen har altså dempet lønnsveksten tilsvarende 8% av lønnsnivået. Og her finner vi signifikante effekter både på lønn, på pris og på produktivitet. Når det står to stjerner, så betyr det signifikant på 5%-nivå. Og her det altså en signifikant effekt på prisdannelsen, så det kan tyde på at det en sterkere konkurranse innenfor mye av disse tjenestene som leveres fra renhold, vakttjenester og så videre. Men allmenngjøringen har nesten ikke hatt noe effekt på de dataene vi har sett på her. Vi ser at lønnsnivået, estimert nedgang, har blitt redusert fra 8% til 6%, prisdannelsen 1%-poeng, og også produktiviteten 1%-poeng. Så innenfor dette området her, hvor det allmenngjort innenfor renhold, så det veldig vanskelig å finne igjen det effekt av det på disse aggregerte næringstallene. Men nå må det sies at disse næringene jo mye større enn renholdsbransjen alene, og de aller fleste innenfor den næringen jo ikke allmenngjort. Men vi skal se mer fra disse mikroanalysene som kan utvide den horisonten litt. Så kan man spørre seg, hvorfor har innvandringen bidratt til å redusere lønningene i Norge? Hva slags mekanismer det som i sving? Ja, Norge har jo lange tradisjoner for å være eksponert for internasjonal konkurranse. Vi har opprettholdt vårt høye lønnsnivå fordi vi har vært produktive innenfor de konkurranseutsatte næringene. Men det klart disse nye næringene, altså disse skjermede næringene, disse næringene vi snakker om her, har jo i stor grad vært skjermet fra internasjonal konkurranse. Det jo typisk tjenestenæring eller næring som leverer til innlandsmarkedet. Og det klart at med innvandringen så har den lavtlønnskonkurransen
den har endret seg fra at vi møter den på de internasjonale produktmarkedene, til nå at vi møter den på en måte, i vårt eget arbeidsmarked. Og det kan godt være at det lønnsnivået vi har hatt i de tjenestyrte næringene, i de skjermende næringene, ikke står i stil til den produktiviteten vi har hatt i konkurranseutsatt industri, sånn at når vi møter da den internasjonale lavlønnskonkurransen i vårt eget arbeidsmarked, så har det bidratt til å presse lønnsnivået ned. Og så har vi jo sett veldig sterke effekter og veldig signifikante effekter av innvandringen på produktivitet. Altså produktiviteten har helt klart gått ned i de næringene som vi har sett på her, og som har blitt mest eksponert for innvandringen. Og lavere produktivitet, det må til syvende og sist føre til lavere avlønning av faktorene. Og en siste moment som vi også trekker fram, det handler om forhandlingsmakten i lønnsdannelsen. For det er jo sånn at mye av den verdiskapingen som skjer, den er knyttet til det vi kan kalle total faktorproduktivitet, altså den produktiviteten som det er umulig å koble til en av innsatsfaktorene. Det er ikke lett å si at det er bare kapitalen, eller bare den høyt utdannede arbeidskraften, som står for produktivitetsveksten i Norge, eller i hvilket som helst annet land. Det er faktisk sånn i et moderne arbeids- og produksjonsliv at alle faktorene kommer sammen, arbeidskraft og kapital, til å produsere de varene og tjenestene vi gjør. Og så kan man ikke si at eierskapet til den produktiviteten er til kapitalen eller til arbeidskraften. Den må faktisk forhandles om. Og i forhandlingene om den totale faktorproduktiviteten, så spiller jo selvfølgelig arbeidsmarkedssituasjonen inn. Og den har jo endret seg vesentlig for mange av disse bransjene. Til slutt så kan vi jo, tenkte jeg skulle stille spørsmålet om det er vår analyse kan kaste lys over statusen til frontfagsmodellen i disse næringene. Det er interessant at vi finner at frontfagsmodellen, altså det at lønnsdannelsen i frontfag i industrien kommer først, og de andre næringene følger etter, det har vi funnet har stått seg veldig godt, også i disse næringene som har vært utsatt for sterk lavlønnskonkurranse. Industrilønningene er fortsatt retningsgivende for lønnsveksten i disse næringene. Men man kan si at det er mindre relevant enn før, fordi at det er andre momenter som da har spilt inn og redusert lønnsveksten der i forhold til i frontfaget. Og sånn sett så kan man jo si at overordnede prinsippet i frontfagsmodellen, nemlig at alle næringer skal ha omtrent lik lønnsvekst, det kan være brutt med innvandringen. Og så er det jo det vi ser, at forhandlingsmakten om den totale faktorproduktiviteten som jeg snakket om, den er jo også endret. Så det er jo en del viktige prinsipper som har blitt forandret med innvandringen, og som er utfordrende for frontfagsmodellen å håndtere. Og derfor reiser vi spørsmålet om innvandringen på sikt kan faktisk bidra til å svekke frontfagsmodellen, selv om den institusjonelt står seg veldig sterkt, så ser vi for eksempel at fagorganiseringen og tariffdekningen innenfor disse områdene er vesentlig redusert. Og det er klart, når det er tariffavtalene som er virkemidlet i den norske frontfagsmodellen, så er det jo problematisk når det ikke lenger er noen medlemmer igjen til å forhandle om disse tariffavtalene. Så det er en utfordring, selv om det, altså, det institusjonelle står seg veldig godt hittil. Det var det jeg tenkte å si denne omgang. Kjempefint. Tusen takk. Da gir vi stafettpinnen videre til seniorforsker i FAFO, Jon Erik Dølvek. Vær så god. Takk for det, Line.
Hvorfor skal vi bekjempe lavlønnskonkurranse i Norge når vi godtar det i internasjonal handel ved utflagging og tjenestekjøp over landegrensene? Er det noen forskjell da? For eksempel på å bygge skrog med polske arbeidslønninger i Gdansk og Ulsteinvik. Dette er tema for et eget kapittel i rapporten, som er et svar på en bestilling i anbudsutlysningen, og den er skrevet i samarbeid mellom de nevnte tre her. Utgangspunktet i det internasjonale rettssystemet, kan man si, når det gjelder bevegelse av produksjonsfaktorer, det er jo at globalt så har man for alle praktiske formål fri flyt av varer og kapital, delvis også en del høymobile tjenester, men ikke for arbeidstakere. Unntaket fra det er i EU og EØS, hvor det også er fri flyt av tjenester og arbeidstakere, som er et internasjonalt særtilfelle. Så det er viktig å ha for seg at det er ulike internasjonale regler for reguleringen av mobilitet av kapital, varer, tjenester og arbeidskraft. Dette er jo et svært spørsmål, så vi kremta litt når vi så bestillingen. Vi har avgrenset det kraftig til å se på arbeidsmarkedsvirkninger i Norge, og vi har ikke gått inn i noen vide definisjonsdebatter hva er egentlig lavlønnskonkurranse, men snakker her om produksjon med lønn som er vesentlig under vanlig norsk nivå. Da er det to hovedkanaler hvor gjennom lavlønnskonkurranse kan virke inn på det norske arbeidsmarkedet. Den første er, som vi har vært inne på, internasjonal handel, som har indirekte virkninger via konkurransen, som Roger sa, konkurransen i internasjonale produktmarkeder. Det er kampen om markedsandeler, konkurranseevne og så videre. Det gjelder varehandel. Det er ingen regulering av lønn eller fast faktorkostnader, priser, internasjonalt slik sett. Og det er i prinsippet akkurat det samme når vi snakker om utflagging eller relokalisering ved å bygge opp internasjonale produksjonskjeder, direkteinvesteringer og sånn, hvor jo formålet for norske bedrifter eller utenlandske som gjør det, er å styrke sin stilling i den internasjonale handelskonkurransen. Kunne eksportere mer billigere. Ingen reguleringer der heller, og det gjelder heller ikke det man kan kalle mobile tjenester, digitale tjenester, hvor kundene flytter seg over landegrensene og skaffer seg tannlegetjenester eller hva det måtte være. Man betaler, det er ikke noe særskilte reguleringer der. Så unntaket her, det er stedbundne tjenester, altså der hvor tjenesten må leveres til kjøperen gjennom en transaksjon, som da vil kreve at arbeidskraften er med, man får arbeidsmigrasjon, og det har jo store likheter, og er midt inne i en gråzone i forhold til arbeidsmigrasjon. Der gjelder også vertslandets lønnsvilkår i utgangspunktet internasjonalt, unntatt for veldig kortvarige tjenester. Mens man i EØS da har slått fast gjennom utstasjoneringsdirektivet at en kjerne av vertslandets arbeidsvilkår skal gjelde. Det kommer jeg litt tilbake til senere. Så oppsummert, det er altså produksjonslandets faktorpriser, inklusive lønn, som danner grunnlaget for konkurransen i internasjonal handel. Det påvirker selvfølgelig også det norske arbeidsmarkedet, men det skjer indirekte via etterspørselen etter produkter fra norske bedrifter, som igjen innvirker på etterspørselen etter ulike typer arbeidskraft, altså det vi kaller strukturendringer, som vi har sett mange av, store i norsk historie, tekstil og skipsbygging for eksempel på 70-80-tallet, og det vi har klart å tilpasse oss det. Et sentralt premiss, og nå er jeg på bortebane, Roger, i den økonomiske debatten om global handel, det er det såkalte faktorprisutjevningsteoremet, fra økonomisk handelsteori, og veldig kortfattet så sier den at i den grad du har internasjonal handel med relativt ensartete produkter, så vil det oppstå et press mot utligning eller konvergens av lønninger mellom land. Det har mange fanget opp, og argumenterer derfor i retning av at det er helt logisk at norske lønninger må bevege seg mot et slags
et slags lavere internasjonalt nivå. Men samtidig så det også slik at forskjeller i kompetanse, kapital, teknologi, produktivitet og så videre, valutakurser, ikke minst, motvirker dette presset og kan gi grunnlag for at man får en internasjonal arbeidsdeling, spesialisering, produktdifferensiering, som Norge jo har benyttet til å klatre i næringskjeden med kompetanse og kapitalkrevende virksomhet, slik at vi har kunnet opprettholde et generelt høyere lønnsnivå enn for eksempel i India og andre land. Så dette ikke noe nytt. Det har norsk arbeidsliv i en liten åpen økonomi alltid levd med, og arbeidslivsmodellen på mange måter utformet for å kunne mestre det ved koordinert lønnsmoderasjon, samarbeid om omstilling, kompetanse og produktutvikling. Så over til arbeidsmigrasjon, den andre kanalen, den har langt mer direkte virkninger via konkurranse i vertslandets arbeidsmarked. Når det gjelder individuell arbeidsmigrasjon, som det vi hadde før 2004, utenfor EØS og stort sett mellom, ja, der skiller vi mellom migrasjon fra land utenfor EØS, hvor det en rekke restriksjoner nedfelt i utlendingsloven, altså som krever gjengs norsk lønn, det krever arbeidstillatelse og likebehandling. Innenfor EØS så det derimot, som et særunntak som jeg sa, fri bevegelse. Frem til 2004 spilte det liten rolle, for det var stort sett bevegelse fra land med tilsvarende lønnsnivå. Og der gjelder også likebehandlingsprinsippet for alt som nedfelt i lov, inklusive velferdsytelser. Det gjelder også ikke-diskrimineringsregler på arbeidsplassen. Men for de nordiske land så dette en utfordring, fordi vi har ikke hatt noen minstelønn, hverken i lov eller allmenngjøringsform, inntil vi har begynt å ta i bruk det i de senere år. Når det gjelder utstasjonering, altså utsendte arbeidstakere ved tjenesteyting, så gjelder i grunn de samme regler som for vanlig arbeidsmigrasjon når det gjelder arbeidstakere som blir utsendt fra land utenfor EØS. Altså det norske vilkår, arbeidstillatelse og så videre, mens man innenfor EØS da har noen andre vilkår. En kjerne av vertslandets vilkår gjelder i forhold til utstasjoneringsdirektivet, og da også minstelønninger nedfelt i allmenngjøring eller lov, hvis man har det. Det har vi nå delvis, men langt fra i alle bransjer, som Line var inne på. Så det en del gråsoner her, for det ikke alltid lett å skille. Man kan kanskje si at en del av den utstasjoneringen vi har i Norge kan kalles fiktiv utstasjonering. Egentlig dreier seg om varig tjenesteyting i et annet land, som da i prinsippet skulle ha falt under den frie etableringsretten, og da gjelder jo alle vertslandets regler på lik måte. Så også her så det da produksjons- og vertslandets standarder som legges til grunn i den internasjonale rettsorden, såkalte Lex Lokila Boris-prinsippet, som Stein Evju ville sagt sikkert. Det har visse unntak som nevnt ved utstasjonering, og det har to hovedbegrunnelser. En prinsipiell, det springer ut fra ILOs prinsipper om at arbeid ikke en vare, og at det må legge til grunn særskilte krav om likebehandling og ikke-diskriminering. Men det har også et økonomisk rasjonale, som vi har formulert noe i retning av i anførselstegn der, hvis rike land i tillegg til sine komparative fortrinn i overlegen kapital, teknologi og kompetanse skulle kunne benytte ulandslønninger i sin internasjonale eksportproduksjon, så ville det fullstendig underminere næringslivets vekstmuligheter i fattige land, man kan tenke seg også innenfor EU-EØS, og dermed også de utjevningseffektene som man vanligvis forbinder med internasjonal handel. Så derav følger også at vertslandet har en internasjonalt anerkjent rett til å beskytte arbeidsmarkedet mot unfair konkurranse, og også et ansvar i forhold til internasjonal rett for å beskytte arbeidsmigranter mot forskjellsbehandling og utnytting. Veldig kort,
Ja, hva forskjellene mellom disse to påvirkningskanalene på det norske, I det norske arbeidsmarkedet? Og hvis vi tenker på arbeidsmarkedsutfall, sysselsetting, ledighet, lønn, arbeidsforhold, fordelingen av disse og virkningene for velferd, så det jo samspillet mellom etterspørselssiden, tilbud av arbeidskraft, sammensetningen der, og hvordan arbeidsmarkedet skrudd sammen, organisert, hvordan det virker, som bestemmer dette. Og da det, som jeg var inne på, for å oppsummere, handelskonkurransen og utflagging, den typen ting, det virker egentlig bare direkte eller indirekte på bedriftenes etterspørsel. Har ikke noe innvirkning på tilbudet av arbeidskraft eller måten vi organiserer arbeidsmarkedet på, eller aktørene gjør det. Mens når det gjelder arbeidsmigrasjon, så det mye kraftigere og bredere effekter. Det påvirker først og fremst tilbudet av arbeidskraft, sammensetningen, kompetansen, deres preferanser, reservasjonslønnene annerledes og så videre, og påvirker dermed også virksomhetenes ansettelsesstrategier, hvilke forhold de tilbyr, og dette kan over tid påvirke arbeidsmarkedets virkemåte, bedriftenes strategier, jobbsøkernes strategier, og effektiviteten av institusjonene, som Roger var inne på, at når markedskreftene virker kraftigere I arbeidsmarkedet, så blir avsmittingseffekten av frontfaget også svakere I en del følgefag, og de kan kanskje skille lag. Så oppsummert, jeg har vel sagt det meste nå, men jeg har pekt på da at det noen prinsipielle forskjeller mellom disse typene internasjonal lavlønnskonkurranse som reflekteres I den internasjonale rettsorden og hvordan man også ser den nedfelt I EU-systemet, som gjør at, som har å gjøre med at arbeidsmigrasjon har en mye mer inngripende effekt I ikke bare arbeidslivet, men indirekte dermed også på velferdsordningene og deres belastninger, og hele samfunnsorganiseringen, slik at det en legitimitet internasjonalt for at man faktisk kan kreve norsk lønn ved produksjon I Norge. Og det derfor man har tatt I bruk allmenngjøring, legger gulv under konkurransen, det noen snutthull igjen, det ikke til å stikke under en stol, men I prinsippet, hører dere nå det? Nei, ingen hører nå. Men I prinsippet så det jo nå bare bedrifter som verken har tariffavtale, omfattet av allmenngjøring eller har ansatte fra landet utenfor EØS, I henhold til utlendingsloven, hvor det lovlig å drive med lavlønnskonkurranse. Men det en del, og det store spørsmålet jo som Roger var inne på, virker dette, og det tilstrekkelig? Takk for meg. Takk skal du ha, Jan Erik. Neste mann ut Bård Jordfall, som skal vise oss hvordan det har gått med lønnsfordelingen de siste årene. Det høres ut som jeg skal være den som gir det store svaret her, men vi får se. Så. Der kom den. Jeg skal se litt på lønnssiden, altså på hvordan utviklingen vært der, og da det sånn at vi har brukt lønnsstatistikken fra byrået, og det da lønn per første tiende I kalenderåret I perioden 2000 til 2012. Vi skal gjerne ha et nyere tall, men det de siste tallene vi har. De yrkene vi har valgt ut altså, skal vi si, det manuelle yrker etter standard for yrkesgruppering, altså I alderen 20 til 60 år. Og der det sånn at for bygg- og verftsnæringen så har vi kun tatt utgangspunkt I heltid. Der det veldig få som jobber deltid, så den veldig grei, mens innenfor renhold så det godt over halvparten jobber deltid, sånn at det altså deltidsansatte med I tallgrunnlaget. Det jeg har kalt EU10 her altså vi har delt etter landbakgrunn, altså eller hvilken land du født I, og EU10 da selvfølgelig det som kan kalles østeuropere, eller de nye medlemslandene I EU, altså det den første formen som Roger viste, hvor du har hatt en kraftig vekst. Og så har vi norsk landbakgrunn, født I Norge, og så det altså alle andre land, det vil si altså både Sverige og Sri Lanka og Pakistan, eller andre land hvor man da kan være født.
Lønnsspredning har vært en viktig dimensjon i disse analysene, og der det sånn at det her står det altså lønnsspredning i form av P05 median og P95. Det høres veldig teknisk ut, men vi har ca. 100 personer i salen. Og hvis Line, som sitter nederst til venstre, den aller dårligste betalte her, så går vi oppover, så det øverst til høyre, der sitter Ragnar Nymoen. Han da kåret til den best betalte lokale. Vi 100 stykker. Og da det altså lønna til nummer 1, 2, 3, 4, 5, det Roger, som da P05. Og så tar vi median, det sånn cirka midt i salen, og så det da den som sitter fem plasser, eller unnskyld, fire plasser borta for Ragnar der, har også P95, som altså den høyest lønnede. Så kan man stille seg spørsmål, hvorfor har vi ikke valgt Line, som da den laveste lønnede, og Ragnar, som den høyest lønnede? Det fordi at det alltid i datamaterialer litt støy, det litt feilkodinger, det litt hessel, så vi velger altså ut den som har 5% som tjener dårligere enn seg, og den som har 5% som tjener som har flere enn 5% som tjener bedre enn seg, som den høyt lønte. Så det en veldig så viktig ting, altså hva det denne lønnsstatistikken ikke sier noen særlig om, altså den sier ingenting om utstasjonerte fra utenlandske underleverandører og innleie fra norske bemanningsbyråer. De har vi ikke med. Her har Frisch-senteret med Bernt Brassberg har gjort en del kjøringer for oss der, og det sånn at det vet vi også at det betydelig innslag, særlig på verftene, og ikke minst i byggenæringen så det stort innslag av den type arbeidskraft. Det ikke noe særlig innslag av den i renholdsnæringen, men sånn sagt så vi vet ikke lønnsnivå til de som utstasjonerte eller de som innleide, men det vel ingen av oss som har jobbet med det som har tippet at de skulle dra lønnsnivå opp, for å si det sånn. Vi kan gå rett opp på den ene av næringen vi har sett på, altså verft- og skipsindustrien, og det er jo en næring som har, alltid svingt i sysselsetting. Altså det var cirka i 2000 så var det cirka 30.000 direkte ansatte i denne næringen, og så har vi denne endringen i kronekursen tidlig på 2000-tallet som gjør at vi får en kraftig avskaling. I 2003 så vi altså nede 20.000 ansatte her, så det en kraftig oppgang fra 2003 til 2007, det nesten 40.000 som jobber i verftene, så det 35.000 i 2009, og så det siste året her, cirka 25.000 som jobber i verftene i 2012. Det klart at en del av den produksjonsveksten etter både i 2008 og 2009, den skjer at man i framfor å ansette opp igjen etter finanskrisen, så hyrer man inn fra utenlandske underleverandører eller innleie fra norske bemanningsbyråer framfor å ansette. Det sånn at i 2000 så var to av tre i verftene var ansatt i manuelle yrker, mens i 2012 så det altså under halvparten av de som er ansatt på verftene altså i manuelle yrker. Og av de manuelle yrker så var det nesten ingen som var EU-tiere i 2006, mens i 2012 så altså hver tiende i manuelle yrker kommer altså fra EU-10. Så det skal si en utskifting som der har skjedd. Det lønnsfordelingen til de stadig færre i manuelle yrker på verften vi ser bak oss her. Og hvis vi ser den nederste blå linja, så det da de 5% til hvert tid dårligst lønnede. Og der ser vi at den starter altså på, i 2000, så tjente den altså 104 kroner timen. Så ser vi at det ligger ganske flatt utover på 2000-tallet, så ser vi at vi får en dupp i 2007. Der ser vi at timelønnen faktisk for de lavest lønte nede i 102 kroner timen. Og så går den opp i 2008, og så ser vi at det har en rødstipplet grense der, som viser at når allmenngjøringsvedtaket ble fattet i denne næringen, så ser vi at det ender opp i 145 kroner timen i 2012. Tilsvarende så ser vi den lyseblå linja, den viser altså de 5% beste, altså det da du som sitter fem plasser bortenfor for Ragnar Nymoen der oppe. Den ser vi at den lå på 159 kroner i 2000, men ser at den på 286 kroner. I 2012. Og det jo også sånn at det en kraftig økning i lønnsspredningen i denne næringen. Og hvis vi ser på landbakgrunnene etter landbakgrunn, så det sånn at i denne næringen så det sånn at EU-tierne, de de som faktisk også øker lønna mest, både i prosent og kroner. Så skal vi se på noen andre næringer hvor ikke det tilfelle. Men det altså fortsatt sånn at EU-tierne i denne næringen, de konsentrert nederst i lønnsfordelingen. 20% eller 1 av 5 altså, ligger i det nederste persentilet, og det bare 20% som har en medianlønn på over 196 kroner i 2012.
Så det da det, skal si, det store spørsmålet, altså hvor mange det som ligger under gjeldende minstelønnssats? Her kjenner dere den blå linja fra, som var altså P05 fra den forrige foilen, her lyseblå med sånne kuler på. Så ser vi en annen stipplet linje her, som viser også minstelønnssatsen I varselavgrenskomsten, sånn hvordan den har vært regulert fra 2004 og frem til 2012. Vi ser her at det der før vedtaket i 2008, så ser vi at det der en 4%, skal vi si, som opp til 2006, som liksom ligger under minstelønnssatsen. Så ser vi at det øker kraftig I 2007, da vi oppe I nesten 6%, som ligger under minstelønnssatsen. Så ser vi at vi har en kraftig nedgang fra 2008 og 2009. Så ser vi at det er kun 1% som ligger under lovbestemt minstelønnssats på verftene. Det altså svært få som ligger under, og spørsmålet som vi pratet om innledningsvis, at vi har litt støy I materialet, så det vil si at det tilnærmer ingen ligger under den allmennorte satsen innenfor skipsverftene. Hvordan da bildet I bygg? Altså I motsetning til verftene så har sysselsettingsøkningen I byggenæringen vært betydelig I hele perioden, altså særlig fra 2004. For I de yrkene og I den delen av byggenæringen som vi har sett på, så var det 75 000 som jobbet der I 2000, og så det 135 000 I 2012, og som Roger viste innledningsvis, så bygg også en av de få næringene hvor altså de med norsk landbakken blir flere. Av de 135 000 så det 90 000 som I manuelle yrker, og I 2012 så det sånn at 15% av disse de kommer fra EU-15. Men også her, som vi vet, betydelig innslag av utstasjonerte, og ikke minst innleide fra bemanningsbyråene. Som I verftene så det økt lønnsspredning I perioden, og det særlig I årene 2000 til 2006. Og det også sånn at det innenfor byggenæringen, så det sånn at når vi ser på EU-tiderne, så det sånn at lønnsveksten deres henger ikke like grad med på som det som var med verftene. Vi ser at medianlønna til EU-tiderne, den, ved allmenngjøringstidspunktet, så lå den altså 20 kroner lavere enn for de med norsk landbakgrunn, mens den altså 2012 lå 30 kroner lavere. Så sånn sett så det sånn at der det samme vekst I kroner og prosent som det vi så på verftene. Så over på figuren, hvor mange ligger under satsen, og her ser vi før denne rødstiplede linja, så ser vi at vi oppe I en 5-6% som ligger under satsen, så ser vi at vi får vedtaket, så faller det ned til 2008, da vi nede I 3,5% som ligger under den allmennorte satsen, og så har vi også en kraftig økning igjen frem til 2011 og ikke minst også 2012. I 2012 så skal ta litt forbehold der fordi vedtaket den allmenngjorte vedtaket det skjedde da 1. mai 2012 og så lønnsdataene fra første tid så har vi litt etterslep. Så vi kan være litt forsiktige der, men det kan også være sånn at arbeidsinnvandring og skal si eksternalisering ut til underleverandører utleiefirmaer kan ha ført til økt press på lønnsdansen også for de som ansatt I norske byggebedrifter til tross for allmenngjøringsvedtakene. Renhold en næring med betydelig innslag utenlands arbeidskraft, og her går faktisk lønnsspredningen ned. Hvis vi ser avstand mellom den blå linja og den lyseblå linja, så ser vi at det mye trangere her enn det var I de to foregående næringene. Det de høyest lønnene sine lønninger som stiger minst. Det kan du se på forskjellen mellom 145 kroner og 94 kroner I 2000, og tilsvarende forskjeller i 2012. Med 137 og 186 kroner. Det også samme at her innenfor den næringen her, så det faktisk at det, særlig de som ligger på mediannivå har en økning, og til dels også de som ligger nederst, men det også de høyest lønnede renholderne som skal si sine lønninger stiger svakest. Og de skal si lønningene presses sammen, og dette også en bransje med skal si, små etableringshindringer, Det økt konkurranse, og vi har også denne tilstrømmingen fra EU-10, og særlig gjelder det fra 2006-2007, så får vi mange flere innenfor de næringene som kommer fra EU-10. Og her det sånn at dette en næring hvor som sa, det ganske sånn sammenpresset. Og hvor mange det som da tjener under normallønnssatsen som ble allmenngjort
sent 2011, siden Rødstrup ble bare ett års observasjonspunkt for renhold. Og her ser vi, altså hvis vi ser på de blå søylene, så ser vi fra 2004, så var det altså 10% cirka som tjente under den allmenngjorte satsen. Og vi ser oppover til 2011, hvor det altså 33% tjener under allmenngjort sats. Vi får altså en lavere del, hvis vi ser på 2012 bak meg her, så ser vi at det færre, men det fortsatt det sånn at det hver fjerde tjener her under, altså tjener under det som den allmenngjorte satsen. Skal jeg bare summere sånn kjapt opp for de allmenngjorte næringene, altså vi har økt lønnsspredning på verftene, vi har bedringer med medianlønn for EU-tierne, det de som øker mest både i kroner og prosent, vi har færre under minstelønn etter 2008 enn før vedtaket, men vi har også færre direkte ansatte i manuelle yrker i verftene. I byggenæringen så har vi økt lønnsspredning. EU10 også her konsentrert nederst i lønnsfordelingen, og de har ikke hatt noen kronemessig bedring i medianlønn versus norsk. De har prosentvis samme vekst, men det for så vidt sånn at de har et lavere utgangspunkt. Vi har altså fra 2009 så har vi altså en kraftig økning i andelen som ligger under satsene. Og det men i motsetning til verftene, så det her det flere som blir direkte ansatte. Her det flere som blir ansatt. Renhold, svakere lønnsvekst og mindre lønnsspredning. Her, dette en del som hvor alle andre, altså landgruppa, alle andre dominerer. I 2000 så var det en av tre to av tre hadde norsk landbakgrunn. I 2012 så det en av tre her som har norsk landbakgrunn. Det veldig små lønnsforskjeller etter landbakgrunn. Og som det viste så det altså noe bedring etter allmenngjøringsvedtaket, men vi har som sagt også bare en observasjon her, altså vi har bare 2012-tall. Men de viser at hver fjerde ligger fortsatt under allmenngjort sats. Sånn. Da tror jeg kom igjennom. Vær så god. Da ønsker jeg Terje Skjerpen fra Statistisk sentralbyrå velkommen. Og du skal svare på Bård siste spørsmål her, tror jeg. Hva sier de økonometriske analysene? Det skriver jeg, ja. Okay. Ja, det jeg skal snakke om altså de mikroøkonometriske undersøkelsene, og det kan vi da dele i to. Det da en som da går på dette med på individbasis, hvilken effekt allmenngjøringen har hatt, og så det da en på foretakssiden. Og jeg begynner da med individspørsmålet, som da Bård også la opp til her. Og det da det vi ser på her, altså vi bruker da den samme datakilden som Bård gjorde rede for, altså byrås lønnsstatistikk. Og vi bruker da egentlig data for perioden 1997-2012, selv om det jeg skal presentere senere her for en mindre periode. Og de tre sektorene da som man ser på her jo bygg, verft og renholdssektoren. Og for bygg og verft så det da bare de heltidsansatte som vi ser på. Så det de da som definert til å ha en arbeidstid i uka som mellom 33 og 45 timer. Mens da for renholdssektoren så har vi sett på to deler. Altså vi ser da både på heltidsansatte i en analyse og deltidsansatte i en annen analyse. Ok. Det som jo lønnsbegrepet her, jo da det, da den avtalte månedslønnen. Og det det da den variabelen vi ser på. Vi har da kontrollert for dette at liksom arbeidstiden kan da være forskjellig for ulike personer. Så vi har gjort da en transformasjon som gjør at det mye å sammenligne dette her. Og når vi skal se på allmenngjøring, så det selvfølgelig viktig at vi da tar høyde for en del andre variabler også. Så i disse såkalte lønnsligningene, da, som vi bruker for å se på effekten av allmenngjøring, så har vi da følgende variable. Vi har utdanningsinformasjon, det lengden på utdanningen, og så det slik at vi bruker å dømme i variabler, for, altså, for en del personer så har vi ikke den utdanningsinformasjonen, og da vi har også de individene med, men vi representerer det på litt annet vis da. Og så det yrkeserfaringen, som vi da operasjonaliserer som
altså alder til person minus utdanningens lengde og minus da alderen ved skolestart, som 7 år. Videre så har vi da forklaringsvariabler som kjønn, landbakgrunn, fylke, arbeidsmarkedsområde, hvilken næring personen jobber i. Vi har årseffekter, som man kan tenke på som konjunkturelle forhold. Og så da to viktige variabler. Vi har da informasjon om personen fagorganisert eller ikke organisert. Vi har informasjon om individet arbeider i en AFP-virksomhet eller ikke i en AFP-virksomhet. Og vi har også sett på en slags lavlønnsvariabel her, hvor vi har måttet se om det noen da spesielle effekter for de som kjenner spesielt lite. Da. Så det de variablene vi ser på. Så det så slik at i alle estimeringene her, så estimerer vi bare på individer som i visse yrkesgrupper. Og det de yrkesgruppene som er angjort øverst på den siden her. Og vi bruker da den såkalte yrkeskodestandarden som byrået har laget, hvor man da liksom har klassifisert alle typer yrker. Sånn at det da en del måtte individer da, som ikke med fra utgangspunktet her, altså de som da ikke i disse yrkeskodegruppene. Og så det da også, da, for eksempel for byggesektoren, så det jo slik at innføringen av allmenngjøring var på forskjellige tidspunkter, avhengig av hvor man var, hvilket geografisk område man ser på. Og det tar vi også hensyn til disse estimeringene, og også da den effekten at det kan ha vært innført på forskjellige tider i kalenderår også. Så vil jeg da si litt om resultatene for disse ulike sektorene. Jeg begynner med byggesektoren. Her det å si at vi har fått da, også i denne estimeringen så får vi ikke ut noe ut av disse ulike geografiske områdene, også at folk født i forskjellige områder i utlandet. Men vi får da en effekt da, av hvor personen fagorganisert. Og om personen da arbeider i en AFP-virksomhet. Og da det jo typisk slik at da på en måte, hvis du da ikke fagorganisert, eller hvis du og ikke i en AFP-virksomhet, så får du sterkere effekt for den typen personer. Og her har brukt da bare perioden 2004-2012, og det henger jo sammen med at vi har ikke noen AFP-informasjon på disse filene vi bruker før 2004. Ja, og her ser vi da resultatene fra verdenssektoren. Og her har vi da fått inn noen effekter av disse 6 forskjellige landgruppene vi ser på. De ulike landgruppene definert her. Og det da noe som vi da, sammen med FAFO, da, måtte ha funnet på denne inndelingen. Ja. Ja. Ja, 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 det riktig. Det prosenter, ja. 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 Så vi får da en måte, altså her får vi da noen effekter inn av disse ulike gruppene. Og du ser eksempel, den landgruppe 2 jo disse østeuropeiske nasjonene. Da får vi en sterk effekt. Og vi får også effekt da for en del andre grupper her. Eksempel da, landgruppe 3 og 4 står det ikke noe om her, men der det da slik at effekten akkurat den samme som for de som etisk født da, i Norge. Så det effekt der også, men der det ikke noen landspesifikk, eller områdespesifikk effekt altså. Ja. Når det gjelder renholdssektoren, så har vi, der nevnte jeg jo tidligere at vi både ser på heltidsansatte og deltidsansatte. Når det gjelder de heltidsansatte der, så har vi ikke funnet noen effekt, altså. Og vi har litt spekulasjoner om det da, i den rapporten som laget. Når det gjelder deltidsansatte, så får vi noen effekter, men også der det litt variasjon da. Men vi ser for eksempel her at individer da, som i disse landgruppene 0-3, og som ikke i AFP-virksomheter, så får vi en positiv effekt da.
I denne estimeringen har vi ikke fått noe ut av fagforeningstilknytningen. Men det liksom at altså, fagforeningstilknytning og AFP, og hvorvidt du jobber en AFP-virksomhet, det jo liksom som dekker av noe av det samme her. Da. Så det kan jo være en av grunnene. Ja, det litt brokt bilde her. Altså, for noen grupper her så får vi jo en effekt, for andre ikke. Så vil jeg på slutten her, den andre typen analysen vi har sett på jo hvordan allmenngjøringen påvirker sammensetningen av lønnstakerne i foretakene. Og det har vi da gjort på det vis at vi da skiller mellom to grupper. Vi har en gruppe som har 12 eller mer, minst 12 år med utdanning. Og her har vi altså da inkludert individene som har ukjent utdanning. Den andre gruppen består da av de som har lengre enn 12 års utdannelse. Og der bruker vi da, sånn som forklaringsvariable, altså hvis en viktig variabel er selvfølgelig den timelønningen vi har da for lavt utdannede i forhold til høyt utdannede. Disse variablene er jo laget ved at vi har jo oversikten over alle som jobber i foretakene, så da kan vi lage en gjennomsnittlig timelønnsvariabel for de som har lav utdanning, og på den andre side en tilsvarende variabel for de som har lang utdannelse. Så det liksom da en slags relativ foretakstimelønn som vi bruker her. Da. Som andre variable så har vi da bearbeidingsverdien i foretaket. Vi har da effekten av kapitalvariabelen, eller egentlig da tjenestestrømmen fra kapitalvariabelen. Så det vi gjør jo en betinget analyse ved at når vi ser på faktoretterspørselen, så betinger vi på den faktiske produksjonen og den faktiske realkapitalen som foretaket har i den aktuelle perioden. Så har vi altså da variabler for disse ulike produksjonssektorene. Altså de andre sektorene fungerer jo som kontrollgrupper. Og så bruker vi da, for å se på allmenngjøringen, så har vi dømmer. Altså det vil si at det er en måte da en effekt at før et visst tidspunkt så har du ikke noe effekt, men etter når allmenngjøringen skjer, så tillater vi i en måte at det skjer en endring altså. Sånn at så det den måten vi teknisk gjennomfører det på. Og vi ser da på en måte to kanaler da vi liksom betrakter allmenngjøringen. Det den som da går gjennom disse relative timelønnsvariablene. Men så har vi i tillegg da en såkalt direkte effekt som går gjennom, som da en måte er at vi har noen dummy variabler som fanger direkte opp. Og så det liksom en effekt av allmenngjøringen som ikke går gjennom den relative timelønningen vi ser på der. Ja, og når det gjelder resultatene for de indirekte effektene, så får vi altså en nedgang i sysselsettingen av lavt utdannede i bygg- og verdssektoren, og en økning i sysselsettingen av høyt utdannede i bygg- og verdssektoren. Mens da, gjennomsektoren er også litt rar på dette på foretakssiden, så der får vi rett og slett en økning i sysselsettingen av begge grupper, altså, sånn at det viser seg at de problemene vi har der på modellering av lønnsdannelsen, det finner vi også igjen her på foretakssiden også. Når det gjelder de direkte effektene, så får vi ikke noen direkte effekt i verdssektoren. Mens vi får da signifikante negative effekter i bygg for begge typer arbeidskraft. Og for renholdssektoren så får vi en negativ effekt for verdier med lang utdannelse, men vi får da ingen effekt på det med kort utdannelse her. Det man jo tror, ikke sant, altså det som er jo hypotesen her, er jo en måte at når du får den allmenngjøringen, så vil det en måte virke begrensende på etterspørselen etter den type arbeidskraft som allmenngjøringen retter seg inn i mot altså. Det er det vi hele tiden er ute etter her, men altså i renholdssektoren så har vi liksom hatt problemer med å få noen resultater. Det henger jo selvfølgelig sammen med da, at dette her er helt på slutten av det sampelet vi har, så det er veldig lite data her for å se på dette. Ok, jeg tror jeg gir meg der.
Ok, tusen takk. Da tar vi en litt kortere kaffepause enn vanlig. Knappe 10 minutter. Fint hvis dere tilbake da.
fullt og jeg kunne ikke, jeg måtte jo være etter pausen, så jeg bare ble ut. Kanskje jeg ble ut. Hva? Eller den? Du kan også bruke den her. Det samme pilen. Hvis du vandrer så får du mikrofon. Det kan du velge da. Greit, ja da. Ja, da håper jeg dere rakk å få tilfredsstilt de viktigste behovene, så iler vi videre. Oppdragsgiver for denne studien har vært Arbeids- og sosialdepartementet, og vi er da veldig glade for at departementet ved statssekretær Tor Kleppen Settem vil gi en kommentar til rapporten. Så vær så god til deg. Først beklage at jeg har hverken graf eller tabeller å vise frem. Jeg håper det blir tillit for det. Og så tenker jeg også, når jeg da rett før helga ble satt på oppdraget med å ta turen og gi en kommentar, så fikk jeg den der litt uroen som jeg tror mange politikere får, nemlig at er det noe vi lærer når vi nærmer oss denne tematikken, så er det at lønnsspørsmål, det avgjøres av partene i arbeidslivet. Der skal politikere vokte seg vel. Det har både statsministeren med rød farge og blå farge fått ei fare på ulike måter. Så da skjønner dere omtrent hvor jeg legger meg. Dette er et komplisert område, men et uhyre viktig område. Og det er litt ulike oppfatninger om hvordan landskapet ser ut. Og så er det noe med at vi skal
avveie interesser mot hverandre, sånn som vi så ofte ellers også må gjøre både I partssamarbeidet og for så vidt I politiske sammenhenger. Her problematiseres det ytterligere av at vi kommer opp mot hele tematikken rundt den arbeidsinnvandringen vi har hatt. Altså det jo på en måte grunnlaget for hele problemstillingen, og vi fikk illustrert til de grader hvor omfangsrik den arbeidsinnvandringen har vært, og vi har også fått illustrert ganske tydelig at det har en påvirkning på ulike måter. Det vi ikke snakket så mye om, men som jo ligger som en bakgrunn for historikken, jo at kjøp av både varer og tjenester utenlandsfra, det har jo vært løsninger som har vært brukt på mange måter, før vi har I større grad brukt arbeidsinnvandring som et redskap de siste drøye 10 årene. Og så det en problemstilling som ikke hører med I det oppdraget som gitt her, og som selvfølgelig heller da ikke har blitt berørt foreløpig, men som politisk en uhyre viktig debatt, og det spørsmålet om hvordan denne utviklingen også påvirker fagutdanningen og den historiske kunnskapen som ligger innenfor ulike fag, hvordan vi tar vare, foredler og får nye generasjoner inn I den typen yrker som vi her snakker om. Det en annen debatt, men det en debatt som definitivt har noen koblinger også til det tema som vi har blitt presentert for her. Og det jo, ja ikke det siste, men det bakteppet som har skjedd rundt den store arbeidsinnvandringen og det grepet med allmenngjøring som har vært benyttet, det jo bakgrunnen for at vi som departement ba om den her forskningsarbeidet skulle igangsettes. Det nok ingen her som ikke kjent med arbeids- og sosialdepartementets rolle. Altså, en ting at partene håndterer lønnsoppgjørene og lønnsdannelsen som sådan. Men vår interesse, den går selvfølgelig på bakgrunn av at vi har et ansvar for at vi har et velfungerende apparat som tilrettelagt for å håndtere oppgjørene. Vi har noen politiske mål, og de målene velger å se på som ganske tverrpolitiske og ikke avhengig av ulike regjeringsfarger. Og vi har et formelt ansvar knyttet til en del organ som har en rolle å spille. Beregningsutvalget, Meklingsinstituttet, Rikslønnsnemnda og selvfølgelig Tariffnemnda som veldig direkte knyttet til det vi har stått overfor her. Jeg hadde notert meg på forhånd en god del ord og tanker rundt omfang av arbeidsinnvandring, men det synes jeg kanskje spesielt I den aller første presentasjonen at kom så tydelig frem at jeg velger å gå veldig raskt over det. Bare konstatere at det bildet som vi får veldig godt kjent også I det politiske miljøet, det omfanget av arbeidsinnvandring, hvor den arbeidsinnvandringen har kommet fra, og en del av de effektene det har hatt inn I norsk arbeidsliv. Og så velger da å tilføye, som jeg alltid føler riktig å gjøre, nemlig å si at politisk skal vi også alltid huske på at vi skal ha en takknemlighet overfor dem som faktisk har bidratt I norsk økonomi gjennom sin arbeidsinnsats, også dem som representerer arbeidsinnvandrergruppa. Det har vært en enorm vekst I norsk økonomi over mange år, og det skyldes den innsatsen som enkeltarbeidstakere fra mange av de østeuropeiske landene og en del andre har bidratt med. Så kom det også tydelig frem en annen problemstilling som jeg synes underkommunisert I norsk politisk debatt, og det den som kom frem på en graf som viser at andelen sysselsatte faktisk har beveget seg sakte men sikkert nedover. Og det igjen ikke bare, det jo I seg selv et samfunnsmessig ganske stort tema, men dette grenser da også opp mot noe som ganske bekymringsfull utvikling, nemlig at dem som I utgangspunktet kanskje ligger grenselandet ut og inn av norsk arbeidsliv, det dem som også da kommer svakest ut I en sånn utvikling som vi har hatt over de siste årene. Det sikkert fordi det noe nødvendigvis feil løsninger som har blitt valgt, men jeg sier det mer fordi jeg synes vi på det politiske plan har en for liten debatt om hvilke effekter det har for mange av de grupperne som vi her snakker om,
Og det illustreres veldig godt gjennom den grafen som viste altså den sakte nedadgående sysselsettingsandelen. Det strider nok veldig mye med det bildet som der ute i samfunnsdebatten, der vi har et veldig fokus på at det har blitt flere sysselsatte, ganske mange flere sysselsatte år for år. Så det til selve rapporten. Jeg skal ikke påstå at jeg har lest gjennom rapporten fra første til siste side. Det håper ingen hadde forventet. Men jeg har merket med noen av dem hovedtrekkene som vi har fått presentert også her. Det at den kraftig økte innvandringen har isolert sett redusert lønnsveksten og dermed også påvirket prisutvikling. Noterer meg også at allmenngjøring synes å ha hatt en negativ effekt på sysselsettingsveksten av arbeidskraft som befinner seg i ytterkanten av arbeidslivet. Og jeg noterer meg at økt sysselsetting av arbeidsinnvandrere, og det ble konkretisert og utdypet også på en fin måte i en av presentasjonene her, nemlig at den også har påvirket produktiviteten, og det har blitt også forklart ganske godt på hvilken måte den påvirker produktiviteten. Jeg synes, nå jeg alltid redd for å bruke ordet tankekors, Inge Lønning sa en gang at tankekors setter man der tanken døde. Så derfor jeg litt redd for det uttrykket, men tankekors er noe tankekors. Men jeg synes det et politisk tankekors, for å kalle det det, at til politisk ettertanke kan jeg jo si da. Jeg synes det til politisk ettertanke at vi jo ganske tverrpolitisk snakker om at norsk arbeidsliv skal bygge på høy kompetanse og at vi skal ligge i ledelsen, altså vi skal ha en produktivitet som rettferdiggjør vårt gode lønnsnivå. Og da er det selvfølgelig en litt sånn påfallende mismatch mellom de idealene og en del av de trekkene vi har fått beskrevet på en veldig tydelig måte her. Skal vi se. Jeg hopper også over noen av de andre elementene som jeg føler at har blitt dekt veldig godt opp av det som har blitt presentert her, men jeg tenkte å ta en liten avstikker til et tema som engasjerer meg ganske sterkt. Og det den debatten som da pågår i det parallelle løpet som knytter seg til arbeidslivskriminalitet for å bruke den overskriften. Og jeg tar det opp som tema fordi det er veldig lett å se det i sammenheng med en del av den problemstillingen som oppstår knyttet til arbeidsinnvandring til Norge. Og når jeg tar opp det temaet så er det mest av alt for å si at vi erkjenner at det problemet er ganske alvorlig. Ikke bare ganske alvorlig, det er veldig alvorlig. Og det er en problemstilling som til de grader kan være med å undergrave veldig mange av de verdiene som vi ønsker både at det norske samfunnet og det norske arbeidslivet skal bygge på. Det er jo ikke en kamp som føres fra regjeringssiden, men det er en kamp som føres fra arbeidstakersiden med et stort engasjement, og fra de seriøse bedriftenes side med et stort engasjement, og fra oss som representerer myndighetenes side med et like stort engasjement, fordi vi har en felles interesse i å få stoppet den typen utviklingstrekk før det får feste seg for godt i Norge. Det har vært en negativ utvikling over mange år, men jeg tror at den felles kampen arbeidstakersiden, arbeidsgiversiden, myndighetssiden gjør, vil kunne ha en veldig god virkning på de skumle utviklingstrekkene vi ser. Og fra myndighetssiden, fra den regjeringens side, så er vi veldig opptatt av at ja, en ting er å styrke de ulike offentlige kontrolletatene, arbeidstilsyn, politi, det slike. Det har blitt gjort, og det skal gjøres. Men vel så viktig er det å sørge for at innenfor de ulike etatene, for eksempel politiet, faktisk er en forståelse av viktigheten av å arbeide på dette området. Den forståelsen opplever vi at har blitt veldig mye bedre i løpet av få år. Blant annet så opplevde jeg at politidirektøren for et halvt års tid tilbake løftet frem dette som ett av tre hovedområder han ville jobbe mye med. Og et tredje element i det arbeidet vi gjør er å sørge for at koordineringen mellom offentlige etater,
Ikke bare hver enkelt etats innsats, men koordineringen mellom dem skal bli langt bedre og sterkere, for det da vi får en virkelig en slagkraft i dette arbeidet. Dette, og i tillegg til det så det godt kjent her i salen at strafferammene for alvorlige brudd på arbeidsmiljøloven og allmenngjøringsloven ble skjerpet nå fra i sommer av. Jeg tar den avsporingen bare fordi jeg føler at det en debatt som henger veldig nøye sammen med det som også har blitt tatt opp rundt allmenngjøring i presentasjonene her. Nå jo de økonomiske utsiktene endret en tanke siden 2004. Det er ikke bare utvikling som har vært fra 2004, men vi har også det siste året stått overfor helt uvante utfordringer i økonomien, som har forplantet seg naturlig nok inn i arbeidslivet. Det som vil være uhyre spennende å følge med på, jo hvilken virkning det vil ha på lønnsdannelsen, både generelt enn og en ting, men spesielt inn i den bransjen som vi her har sett spesielt på. Og så har vi selvfølgelig en helt annen debatt som jeg overhovedet ikke skal begynne å gå inn i, men det jo den debatten som nå knytter seg til flyktningestrømmene, som en helt annen type utvikling, og med mennesker som kommer til å ha en helt annen utfordring med å være aktuelle for norsk arbeidsliv. Det er en stor utfordring som vi definitivt står overfor, men det er ikke grunnlag for å grave seg ned i den her og nå, men at det er et alvorlig og stort tema, det er det ingen tvil om. Med andre ord, for å slutte der jeg begynte, så er jeg da veldig bevisst på partenes engasjement. Det er derfor jeg tenkte at det hadde vært mye bedre om LO og NO hadde snakket her først, så kunne jeg bare liksom avveide meg mot hva de nå sa. Nå blir det litt motsatt vei vi gjør det. Men vår videre håndtering av rapporten, slik vi ser det for oss, det er at behandlingen foregår i teknisk beregningsutvalg og i tariffnemnda, og at vi ikke føler det riktig å bruke formalisert høring på det som nå er lagt frem. Det er godt kjent for partene at regjeringen som sitter har sagt at allmenngjøringsinstituttet, det stiller vi oss bak, det viderefører vi, og så holder vi oss på armlengdes avstand til den vurderingen tariffnemnda og partene måtte gjøre om hvilke områder som skal allmenngjøres, og så videre. Men jeg har merket meg at både fra arbeidstakerside og arbeidsgiverside så har det vært sagt at det er et behov for en del forenklinger, noen grep for å kanskje gjøre allmenngjøringsinstituttet til et enda bedre redskap, og det er jeg veldig spent på å høre mer detaljerte tanker rundt det, både fra den ene og den andre parten. Begge to, med andre ord. Det var mine tanker. Og med det så takker jeg på vegne av både arbeidsministeren og på vegne av Arbeids- og sosialdepartementet for en veldig interessant og veldig viktig forskningsjobb som har blitt utført. Vi skal lese enda grundigere når vi kommer tilbake på kontoret. Takk. Tusen takk skal du ha. Da gir vi ordet til de som virkelig tør å si hva de mener om denne saken, og da begynner Tore Lødemel, fagdirektør i NHO, og Tore har også vært representant i referansegruppa for prosjektet. Vær så god. Ja, takk. Jeg har bedt om å gi noen kommentarer, og jeg har også tenkt å stille noen spørsmål. Og som en liten støtte så har jeg tenkt at jeg har tatt med meg noen foiler, så jeg har noe å holde meg i. Det er veldig mye interessant som står i den rapporten som jeg laget, men det er først og fremst en analyse, og det er ingen brei evaluering av selve allmenngjøringsordninger som sådan. Så fortsatt så vil det være ganske mange spørsmål rundt dette som står ubesvart. Jeg vil starte med å si litt, altså gi noen faglige refleksjoner til selve analysen. Det å koble flere dataregister, det er interessant. Altså det å få vite hvordan det går med utviklingen på utstasjonert for eksempel, det er noe som vi på en måte burde visst
mer om egentlig på løpende basis. Så det synes jeg det er bra når en får til å gjøre det. Så er det i denne her rapporten, den bruker et lønnsbegrep som er grunnlønn eller avtalt lønn. Og da er det viktig å være klar over at det er forskjellig fra det TBU-bruket som er årslønn. Fordi at i et lønnsbegrep så er det, altså det er mye bonusordninger, det er mye lønn for det vi kaller altså det uregelmessige tillegg og sånn. Men det er ikke inn i dette, men jeg tror ikke om vi hadde hatt et annet lønnsbegrep, jeg tror ikke det ville endre på konklusjonene, men det er viktig da å være klar over at vi sier noe om en lønnsspredning som ikke er på en måte hele lønnsspredningen i en næring. Og i enkelte næringer som har mye bonus, så vil på en måte spredningen kunne være litt forskjellig fra det som kommer fram i disse tallene. Så har det vært sagt flere ganger at det er data til 2012, og da sitter du jo der litt og ønsker at vi skulle hatt flere data. Så vi skulle gjort denne analysen med 2013 og 2014-tall, og det hadde vært interessant å se om vi hadde fått de samme resultatene da, som det vi har nå. Og så er det selvfølgelig det som er sagt om renhold. Da har vi en observasjon, og det å trekke veldig konklusjoner basert på en observasjon, det er aldri særlig smart. Så det er på en måte lite til å lage konklusjoner på. Så er det jo selvfølgelig også, som det var sagt her, den der P5-en. Der er alltid støy i statistisk materiale, og en type støy er jo det at du har notert deg en lønn, og så har du notert feil arbeidstid. Så det ser ut som du tjener halvparten av det du egentlig tjener. Så det å se på P5, da tar du bort en del av den støyen, men den kan fortsatt være litt støy igjen i materialet. Men her er mye spennende, og jeg har ikke tenkt å gå videre inn konkret inn i analysen her, men den er vel verdt å lese. Så høres det litt sånn ut på, jeg hørte på nyheten i dag tidlig, at det høres ut som noen har fått lønnsnedgang. Og det er jo ikke riktig da. Det kan jo, altså, det er ikke ulogisk at arbeidsinnvandring har bremset lønnsveksten. Så isolert sett ser nok det riktig, men den reallønnsveksten som vi har vært eksponert for de siste 10 årene, den har vært særdeles bra for arbeidstakerne i Norge. Og det er viktig å holde fast i den. Nå er vi på en måte på vei mot en ny realitet til lavere lønnsvekst, altså reallønnsvekst fremover. Men det er basert på økonomiske realiteter, og det, altså det er andre årsaker enn arbeidsinnvandring som er grunnen til det. Så stiller rapporten spørsmål med om koordineringen er brutt. Og det betyr altså at disse følgefagene til frontfaget, at de ikke får samme lønnsvekst som frontfaget. Og da vil jeg gjerne supplere med en figur som ikke står i rapporten, men som går an å konstruere hvis den går til TBU-rapportene. Og det er lønnsveksten i LO-NHO-området for gruppene industriarbeidere, verkstedsarbeidere og byggevirksomhet. Og da er dette altså her vi har tariffavtalene, og det er der vi koordinerer. Og hvis ikke vi hadde hatt tariffavtaler, så hadde vi heller ikke kunnet koordinert. Og når vi ser da på disse snittet over denne perioden, så er altså det ganske så lik lønnsvekst i disse områdene. Og det er slik at den er altså tilnærmet lik. Og så er det når vi er opptatt av ett enkelt år, så snakker vi alltid om struktureffekter, ikke sant? Hvis det kommer masse, altså hvis sysselsettingsveksten øker betydelig bygg og anlegg et år, og alle de du ansetter, det er unge medarbeidere på begynnerlønner, så vil på en måte det dra ned gjennomsnittet i bransjen, selv om ikke, altså bransjen ellers
har høyere lønnsvekst. Så hvert enkelt år er vi veldig opptatt av den type effekter, og så når tiden går, så glemmer vi de litt. Fordi at da må du grave i data bak i tid, ikke sant? Men det er ikke tvil om at struktureffektene på byggevirksomhet, de har vært store. Men altså tilnærmet lik lønnsvekst, så sånn sett så indikerer dette bildet at koordineringen hos oss, den ser ikke ut til å være svekket i den perioden. Og det stemmer på en måte også overens med de erfaringene vi har fra innsiden av tariffoppgjøret, når frontfag er ferdig, og vi skal til med den praktiske koordineringen av oppgjøret. Så er det slik at verdiskapingen, den skal jo fordeles på arbeid og kapital, det er frontfagsmodellen, og den sier det at den, altså den fordelingen, den skal være stabil over tid, da gjelder frontfagsmodellen. I dagligtalen så er dette her når maktbalansen blir opprettholdt, ikke sant? Det ville du sagt, Roger ville sagt det. Indikatoren for det som arbeid får, det er lønnskostnader, og det som kapitalen får, det er driftsresultat. Og når jeg plotter disse her figurer, eller disse linjene her over tid, og du ser finanskrisen, ser vi i denne figuren, sant? Veldig dropp på driftsresultatet, og så er det litt korrigert igjen. Men, og så er det sånn at den lønnsandelen vi har nå, den er tilnærmet lik historisk snitt. Altså så vi ligger og vaker rundt det som på en måte er frontfagsmodellen. Den sier jo ikke at vi skal være lik til enhver tid, ikke sant? Det vil ikke være operasjonaliserbart, men over tid. Så er det egentlig et poeng som er litt viktig å være klar over, og det er at driftsresultat er en residual i nasjonalregnskapet. Så når nasjonalregnskap, altså ikke sant, det er når alt annet er ferdig med, så sitter du igjen med driftsresultatet. Så når byrået reviderer nasjonalregnskapet, så kan du få store forandringer på disse opplysningene over driftsresultat. Og det er ikke så veldig mange måneder siden byrået reviderte frem til 2013, og her ser vi de to ulike, altså gammelt nasjonalregnskap, nytt nasjonalregnskap. Så når vi lager analyser og sier noe om inntektsfordeling som dette er, så må vi altså tenke gjennom, er den konklusjonen vi finner, er den stabil, er den robust over tid? Står den seg med nye opplysninger fra nasjonalregnskapet? Og står den seg med på en måte flere års opplysninger over tid? Og nå er jeg litt usikker på om det er gammelt eller nytt nasjonalregnskap det har, men disse her siste årene som vi har, altså 12 og 11 og 12 og sånn, de kommer nok til å bli forandret en gang til. Og da er det viktig å være litt forsiktig med å trekke konklusjoner basert på altså, siste delen av denne tallserien. For da kan man egentlig komme, ta litt hardt i. I 2013 så satt vi i Holden-utvalget og diskuterte lønnsdannelsen. Vi diskuterte også arbeidsinnvandring, og at det skaper nye utfordringer for lønnsdannelsen. Erfaringen etter Holden-utvalget er at lønnsveksten har vært svært jevn i 2014, og i 2015 så tok partene hensyn til behovet for omstilling i næringslivet, og etterfølgende oppgjør, det har fulgt det opp egentlig i stor grad. Så sånn sett så kan vi slutte at frontfagsmodellen og koordineringen er styrka, og det er uavhengig av arbeidsinnvandring. Så da er bare helt til slutt, hva nå? Holden-utvalget, vi sa at myndighetene og partene, det bør løpende vurdere ordningen om den fungerer tilfredsstillende. I sommer skrev vi et brev til departementet. Det står å lese på våre nettsider, eller til høyre der. Og nå har vi da fått den rapporten her, men NHO er da fortsatt av det synet at vi ønsker en gjennomgang og slik at vi kan drøfte erfaringene med allmenngjøringsordninger
egentlig til tross for den rapporten her. Takk for oppmerksomheten. Takk skal du ha. Du innledet og egentlig avsluttet også med behov for mer forskning, og det vi forskere alltid enige. Så da har jeg gleden av å gi siste ordet I denne sammenheng til Trude Tindlund, som sekretær I LO. Ja, takk for det. Jeg tenkte jeg skulle starte med å være enig med det statssekretær Settem sier, at dette her et veldig komplisert og vanskelig område. Men jeg vil allikevel, allikevel den oppfatningen at det jo enkelte som gjør det mer vanskelig enn det burde være når det gjelder å gjøre noe med det. Så har vi sagt det. Det ikke lange tida vi har på å kommentere selve rapporten, så jeg skal ikke gå I dybden på akkurat den. Jeg kommer til å snakke litt om hva som LOs hovedkonklusjoner I forhold til allmenngjøring, og det nok litt annerledes tilnærming enn min forgjenger hadde på akkurat det punktet. For det jo sånn at I desember 2004, som nevnt, så ble det første allmenngjøringsvedtaket gjort gjeldende gjennom forskrift, og da var det da deler av verkstedoverenskomsten, byggfagoverenskomsten og landsoverenskomsten for elektrofag som ble gjort gjeldende geografisk avgrenset til 7 petroleumsanlegg på land. Og det var, som nevnt tidligere, første gangen loven om allmenngjøring kom av 1993 at den ble tatt I bruk. Og på den tiden så var det bred debatt og mange ulike meninger innad I LO om vi skulle bruke allmenngjøring som virkemiddel for å få bukt med alle de useriøse underleverandørene som opererte på den petrokjemiske anleggen den gangen. Og det var mange påstander om underbetaling, om lange arbeidsdager og mye useriøsitet, og vi hadde en del motforestillinger som for eksempel spørsmålet «Skal vi virkelig gi bort deler av tariffavtalen til folk som ikke betaler kontingent?» Og det var mange som mente at folk ville melde seg ut av fagforeningen når de får tarifflønn allikevel. Og det var også vanskelig å organisere folk, var også tilbakemeldingene vi fikk. Og selvfølgelig så var det også den evige diskusjonen om hva skal vi kreve allmenngjort. Men som sagt, det ble jo til slutt enighet om å sende inn begjæring til tariffnemnda, der vi blant annet ba om minstlønnssatsene, skift- og ulempetillegget og arbeidstid. Og vi har jo gjort oss noen erfaringer siden 2004 vi også. En undersøkelse blant LOs tillitsvalgspanel viser at støtta nå til allmenngjøring av tariffavtaler, den nå overveldende. Hele 51% sier at tiltaket svært godt, og 34% sier at det ganske godt. Altså 85% av våre tillitsvalgte positive til allmenngjøring. Og allmenngjøringen har heller ikke økt gratispassasjerproblemet for fagforeningene, men snarere tvert imot så det lettere å rekruttere utenlandske arbeidere, og tusenvis av østeuropere har blitt fagorganisert I Norge. Og det heller ingen indikasjon som vi kan se at allmenngjøring har ført til at det tegnes færre tariffavtaler. Nå etterlyste Løddemel her en evaluering av allmenngjøringsinstituttet, og det har jo vært gjort en evaluering av FAFO tidligere, av de tiltakene mot sosial dumping som den forrige regjeringen innførte. Og den viser at allmenngjøring av tariffavtaler det beste verktøyet som vi har mot sosial dumping. Så den evalueringen den for så vidt allerede foretatt, men selvfølgelig vi aldri imot å få enda mer grunnlag og forskning. Og vi mener at rapporten som blir framlagt her I dag, den bare forsterker dette her. Rapporten bekrefter også det vi har sett og advart mot, nemlig at den enorme innvandringen har gitt et tilbudssjokk som vi ikke var godt nok forberedt på. Innvandringen har redusert lønnsveksten, det har vi fått dokumentert her, og ikke minst at innvandringen har gitt en markant reduksjon I produktiviteten. Og det har vi lenge prøvd å synliggjøre, både gjennom å vise til den økte bruken av ufaglært arbeidskraft, og til det faktum at det faktisk har blitt flere funksjonærer på byggeplassene våre enn det var tidligere.
Men det viktigste i rapporten som framlagt, det bekreftelsen på at allmenngjøringen har bidratt til å bremse endringene i lønnsdannelsen og i produktiviteten. Allmenngjøringen har dempet det negative presset, og det har derfor til dels virket i tråd med det som var intensjonen. Men den har ikke greid å kompensere fullt ut for den negative utviklingen. Og etter vårt syn så betyr det at da må vi jo forsterke denne ordningen her. Vi må jo tette de smutthullene som faktisk fortsatt der. Og i dag så har jo LO allmenngjort innenfor 6 næringer, og YS har innenfor 2. Nå har disse næringene vært nevnt flere ganger i dag, så jeg skal ikke gå inn på dem igjen. Men vi sliter med å få allmenngjort, og det lange, vanskelige prosesser. Og derfor så har jo LO spilt inn 3 forslag for å gjøre det her lettere. Og det ene det at dokumentasjonskravet bør lempes på. Vi i en situasjon hvor det falske dokumenter, det doble arbeidskontrakter, det svart arbeid, det trusler og det vold, og folk tør ikke snakke med tillitsvalgte. Det gjør situasjonen med innhenting av dokumentasjon utrolig vanskelig. Det andre vi har spilt inn, det dette med omvendt bevisbyrde. Hvis det først allmenngjort innenfor et område, så gjelder vedtak til noen begjærer det opphevet og faktisk dokumenterer at det ikke noe problem i den bransjen lenger. Alternativt å øke vedtakets gyldighet fra 2 til 4 år. Og så må vi huske på, nå var Settem inne på dette med arbeidslivskriminalitet, som også utrolig, utrolig viktig og utfordrende, så må vi huske på at det flere andre tiltak som den forrige regjeringen gjennomførte, som informasjon og påseplikt, innsynsrett for tillitsvalgte og solidaransvar, det faktisk knyttet opp til allmenngjorte områder. Og det betyr at når vi har allmenngjort, så får vi flere viktige verktøy med på kjøpet. Og ikke minst så gir det kontrolletatene flere hjemler å kontrollere lønns- og arbeidsvilkår på. I områder med allmenngjøring så det fortsatt en del ulovlig lønnsdumping som må avdekkes og straffes. Men i områder uten allmenngjøring så jo denne dumpingen i utgangspunktet lovlig. Rapporten viser også at langt flere ville hatt lav lønn uten allmenngjøring. Og som Settem også var inne på, i Norge så det partene i arbeidslivet som skal bestemme lønnspolitikken og fastsette minstelønnssatsene innenfor de enkelte bransjene. Og dette godt forankret i den norske modellen gjennom frontfagsmodellen og den sentraliserte lønnsdannelsen som har gitt oss de gode resultatene i Norge. Det betyr at det tariffavtalene som utgjør en slags nasjonal minstelønn. Og det partene som gjennom ansvarsfulle forhandlinger sentralt, det har jo også Løddemel vært inne på, tar hensyn til lønnsevnen i de ulike bransjene. Og slik vil vi fortsatt ha det. Vi avviser alle forslag om en lovfestet minstelønn, for det vil ikke bare legitimere en enda sterkere underbetaling i flere bransjer, men det vil utfordre vårt tariffbaserte system og ikke minst rokke ved den norske modellen som man i hvert fall tilsynelatende hevder at man vil ta vare på. Så vårt svar da til Arbeids- og sosialdepartementet og til arbeidsministeren, det at når det gjelder hvordan denne rapporten her skal brukes, så må dere komme oss i møte og vurdere en forenkling av allmenngjøringsinstituttet, for vi trenger mer av det som virker. Takk. Tusen takk skal du ha. Nå vi veldig nær veis ende her. Så jeg fristet til at vi runder av med å gi prosjektlederen anledning til å komme med en kommentar til kommentarene. Når det gjelder momentene som spilt inn fra alle 3 parter her, så det temaer som har vært ofte diskutert her i denne salen, og som kommer til å bli gjenstand for nye seminarer også her. Så jeg håper dere vil komme tilbake og fortsette diskusjonen. Dessverre ble det ikke tid til noe panel denne gangen. Roger, vær så god. Ja, det var litt synd at vi ikke fikk tid til spørsmål, men dere må gjerne ta kontakt med hvem som helst av oss hvis det skal være noen spørsmål, enten på mail eller muntlig etterpå også. Og takk også til NHO og LO og statssekretæren for kommentarene.
Det er gode kommentarer og observasjoner dere gjør dere. Det er jo sånn at vi alle, som jeg hører i hvert fall, anerkjenner behovet for å beskytte, kan du si, det norske arbeidslivet mot de store sjokkene som treffer med både arbeidsinnvandringen, men også flyktningestrømmene som antageligvis kommer til å måtte håndteres fremover i arbeidsmarkedet også. Og skjerme på en måte de institusjonelle ordningene som vi har brukt en hel generasjon på å bygge opp, og som beviselig har hatt veldig positiv effekt, ikke bare for norsk økonomi og konkurranseevne, men også for alle grupper av arbeidstakere. Og da har vi i prinsippet tre virkemidler. Hvis vi ser bort fra å si opp EØS-avtalen, så er det en lovbestemt minstelønn, og det er allmenngjøring av tariffavtaler. Og en lovbestemt minstelønn, det vil jo ikke bare være et stort brudd på den norske tradisjonen om at partene håndterer utfordringer i arbeidsmarkedet, men det vil også være en stor utfordring å finne hvilken minstelønnssats vi skal ha i Norge. Skal den være så lav at den omfatter alle grupper som er i dag, da kan vi se for oss svært mye lavtlønnspress i flere av de dag mer høytlønte bransjene. Eller skal den være så høy at den treffer mye av de bransjene, og hva da med de lavtlønt bransjene? Så det blir nok veldig vanskelig i praksis å innføre. Så det jeg prøver å si er at i prinsippet så har vi kun dette virkemidlet, som er såpass sterkt at det kan gjøre noe med de utfordringene. Så er det riktig som Toril sier, at det har vært en formidabel lønnsvekst i Norge det siste tiåret. Og det har det vært for alle grupper, men for noen mer enn andre da. Og det har også vært til dels gode tider for bedriftene. Så det vi har snakket om her nå i dag, det er den isolerte effekten som innvandringen har bidratt med. Og den har, som vi har sett, hatt konsentrerte virkninger i deler av arbeidsmarkedet. Og så finner vi veldig klare indikasjoner på at det organiserte, tarifffestede arbeidslivet, det durer og går sånn som det alltid har gjort. Så det vi heller ser konturene er nok en større todeling på arbeidslivet. Den tarifffestede delen og den mer uorganiserte. Og vi ser at den tarifffestede i noen bransjer krymper. Det er det som er utfordringen. Men som sagt, det er kanskje behov for å evaluere dette nøyere. Det er helt sikkert. Og vi tar gjerne og støtter oppfordringen om å gi oss tilgang til mer data og nyere data. De eksisterer jo, det er bare vi som ikke har fått dem. Så takk for i dag. Ta gjerne kontakt hvis dere har spørsmål.